Jeg heter Håkon Andreassen. Jeg til daglig ansvarlig for drift av Orklas eiendommer. Om bord så er jeg jo båtfører og har ansvaret for mannskapets, båten og egen sikkerhet. Og da er det greit å ha litt ledelseserfaring. Håkon har vært frivillig på redningsskøyta siden 2001, da han litt tilfeldig ble kjent med redningsselskapet. Nå hadde det seg sånn at i 2001 så lå jeg ute på fjorden og feiret min sønns fødselsdag, og når vi skulle hjem så fikk jeg ikke startet båten. Og da var det å prøve å få litt hjelp, og oppdaget da redningsselskapet som kom med en av sine båter og hjalp meg til land. Siden den gang har det blitt utallige timer på redningsskøyta i Indre Oslofjord. Ja, det har jeg ikke turt å regne etter, og det varierer litt fra år til år. Det har nok vært mest i oppbyggingsfasen og litt mindre nå, men man må fort regne med 150-200 timer nedlagt arbeid i redningsselskapet. Turnering av direktørjobb og hobby som frivillig redningsmann kan synes slitsom. Men ifølge Håkon har det kun vært en berikelse. For det første er det gleden av å hjelpe andre på sjøen som har problemer. Jeg har oppdaget det selv, hvor hjelpesløs jeg var i den situasjonen. Og for det andre så er det en fin hobby. Jeg treffer mange, mange flotte mennesker. Og dette laget som vi driver her sånn, gir jo mye påfyll i en hverdag som egentlig består av mye kontorarbeid.